Den dobbelte europamesteren Jakob Ingebrigtsen løper både 800 og 1500 meter under nordisk mesterskap i friidrett kommende helg. Det ble klart da Norges friidrettsforbund presenterte uttaket til mesterskapet mandag. Storebror Filip Ingebrigtsen løper på sin side 3000 meter i Bærum idrettspark søndag. På startstreken er også blant andre Karsten Warholm. Han skal løpe 400 meter. Det samme skal for øvrig Amalie Juel. Caroline Bjerkeli Grøvdal løp på 3000 meter.